Det var en stor opplevelse, og jeg satt med klump i halsen gjennom hele forestillingen. Så, og det var over forventning egentlig, for det var jo en sjanse å ta, for vi vet jo at det har gått bra i Bergen, de har holdt på i 8 år. Så vi, etter modell av dem, da, så prøvde vi her i Trondheim, i samarbeid med Kulturskolen, og begynte helt på scratch, men utrolig hva de fikk til. Å bli med mange folk som verger fra Norge og ha morsomt og gjøre dans og synge alle sammen, det var spennende. Jeg har lært hvordan det er i andre land, og hvordan de synger og danser og hvordan de kler seg. Og, ja, og at man trenger å øve på ting, det har jeg lært. At det her betyr så mye mer enn hva vi egentlig skjønner. Jeg tror at hvis du kommer til et land og blir tatt imot som en ressurs, og blir sett på som noe verdifullt som har noe å bidra, så tror jeg at du også oppfatter deg selv sånn. Og dermed så tror jeg at vi får dem til å vises og bli tydelige i landet. Det tror jeg de merker godt. Ja, det er absolutt ikke bare engangsprosjekt, for nå tror jeg folk har skjønt hvor bra det her var. Så vi legger opp til flere forestillinger neste år, og så håper jeg selvfølgelig at det skal holde på minst like lenge som i Bergen. Der har jo, de har holdt på i 8 år, og det er 70 000 bergensere som har sett det. Og det håper jeg selvfølgelig det blir minst så mange i Trondheim årene fremover. Lee.